Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er Vlogmas dag 22. I dag så skal jeg ha en kjapp og enkel Get Ready With Me video. Jeg tror kanskje det her er en av de første vi har. En av de første, enten så er det første eller så er det ikke det. Men jeg tror ikke vi har så mange av dem på kanalen fra før. Jeg kommer til å vise dere hvordan jeg fikser håret. Det her er jo på en måte bare føna. Men ok, hvordan jeg sminker meg og da helt til slutt antrekket jeg har på meg. Så da bare starter vi videoen. Det er tid for å smøre seg inn. Da bruker jeg den her. Det er Irmas økologiske ansiktskrem som jeg kjøpte i Danmark når jeg var i København sammen med kjæresten. Så bare tar litt grann sånn. Nå bruker jeg da viewfinderen som speil. Så bare smører vi inn. Jeg vet at jeg er alt for dårlig til å smøre inn huden min. Så jeg blir veldig fort tørr i ansiktet. Og veldig rød tydeligvis. Så, over til håret. Jeg bruker den her. Det er Oliv Hårvård balsamspray. Kjøpte den i København i sommer, når jeg var der sammen med Pia. Jeg bruker ikke balsam i dusjen. Jeg bruker heller en balsamspray når jeg kommer ut av dusjen. Vet ikke hva som er best for håret, men jeg sannsynligvis ikke det å ikke bruke balsam i dusjen. Men jeg må i hvert fall ha en balsamspray. For ellers så blir håret mitt umulig å greie gjennom. Så grer vi håret. Finner skillen vi skal ha. Og så er det tid for veldig viktig varmebeskyttende spray. Dette er Matas. Den er også kjøpt i København. Tydeligvis også. Denne videoen er ikke sponset av København, bare sånn at det er sagt. Tar det godt utover håret. Og så er det bare ut å føne håret. I dag så skal jeg faktisk bruke helt ny føner. Den er kjøpt på Clas Ohlson. Sikkert veldig grei. Aldri brukt den før, vi får se. Så greier jeg bare alltid gjennom håret etter at jeg har fønet det. Det er en fin måte å sjekke om alt håret er tørt på. Fordi jeg har krøllete hår, så er jeg avhengig av å føne håret helt tørt med en gang. Fordi ellers så krøller det seg bare med en gang. Kjenner at det er ikke helt tørt. Da går vi over en gang til. Da er håret klart, og det er tid for å putte litt sminke på dette fjeset. Da har vi flyttet oss til kjøkkenet. Jeg har bare satt bort håret bare for å ha kontroll på ting jeg skal gjøre her. Jeg skal bruke Soiva paletten min som jeg fikk av Pia til jul i fjor, bare fordi at jeg bruker den rett og slett ikke nok. Så derfor så har jeg veldig lyst til å bruke den nå. Så vi bare setter i gang. Vi begynner med primer. Det her er Thank Me Later av Elizabeth Mott, som vi har fått i en glossy box. Hvis dere hører at det knirker, så er det også bare fordi at jeg sitter på verdens mest knirkete stol, hvis det er et ord. Den her trenger du virkelig ikke mye av, ass. Jeg skal begynne med den lyse fargen her, som heter Warm Silver. Den skal jeg ha på hele øyelokket. Sånn. Bare som en base. Så skal jeg gå for den fargen her. Det er Alloy. Jeg digger den navnet. Og Alloy skal jeg ha i creasen. Jeg skal ha på meg en litt sånn rosa-oransje kjole, har jeg lyst til å kalle det. Så da synes jeg den fargen her passer fint, pluss at den er veldig, veldig fin. Så da bare begynner jeg ytterst her, og så går jeg innover
litt sånn vindusvisker bevegelse. I hvert fall det er det alle disse beauty-guruene på YouTube sier, at det er det det heter, så da kaller jeg det også. For som dere vet, det her er ikke akkurat noe jeg gjør ofte, og sminke meg liksom skal vise dere hvordan jeg gjør det, og det kan være at dere sitter og bare tenker, guru da, hvorfor gjør du det på den måten der? Fordi det er sånn jeg kan. Jeg vet ikke hvor mange YouTube-videoer jeg har sett på at folk sminker seg, og jeg bare... Hvordan i alle dager er det mulig å få det så fint, tenker jeg. For jeg synes liksom ikke, når jeg sminker meg, så synes jeg ikke det blir like fint som de andre. Hvis dere har sett på for eksempel Tati, hun er en sånn beauty-youtuber fra USA. Hun er så utrolig flink, og jeg sitter og ser på videoene hennes. Jeg synes jeg sitter og ser på henne dagen lang, og det hjelper liksom ikke. For jeg gjør det på samme måten hver gang jeg sminker meg likevel. Sånn. Nå skal jeg ha Rusty Steel, som er den fargen her. Den gleder jeg meg til å se hvordan den er. Den skal jeg ha da på øyrokket. Da må jeg ha speil her nede, ellers så tror jeg ikke jeg ser noen ting av hva jeg gjør. Og jeg bruker en sånn liten sånn... Liksom går opp og ned i stedet for å dra det, så går jeg bare opp og ned, for jeg synes fargen setter seg mye bedre da. Sånn, stakk nøye. Jeg synes i hvert fall de fargene her er veldig fine. Jeg kommer ikke til å ta på meg noen foundation eller noe sånt, for som dere vet så bruker jeg det svært sjelden. Og vi skal til en venninne i dag. Dette er jo tross alt en sånn get ready with me for vennejulefeiring, eller hva jeg skal kalle det. Og jeg vet at det kommer til å bli varmt der, og jeg vet at jeg kommer til å smelte bort hvis jeg, eller foundation kommer til å smelte bort hvis jeg tar på meg det. Pluss at jeg føler ikke at jeg klarer å legge en ordentlig foundation, og da har jeg ikke lyst til å ha det på meg, for det dummeste jeg vet er at hvis jeg skal gå rundt med en foundation, så ser det ikke bra ut. Så vi hopper elegant over det. Da føler jeg meg egentlig ganske fornøyd med øya. Hva synes dere? Jeg kan prøve å få noe nærmere. Det er et artig ansikt. Se her, for det her tar jo ikke lang tid, ikke sant? Altså, å sminke meg, jeg bruker aldri lang tid på å sminke meg. Da krøller vi øyenvippene. Så skal jeg bruke en kombinasjon av de to maskarene her. Det her er Cargo Triple Action Mascara, som er en sånn liten prøvestørrelse som jeg har fått for lenge siden. Og Clinique High Impact Mascara. Den her har jeg veldig lyst på fullstørrelsen av, men jeg tror den er dyr. Jeg innbiller meg det siden jeg er klinikk. Men jeg skal i hvert fall bruke en kombinasjon av de to, fordi det digger jeg. Jeg begynner med Cargo sin, for den er en litt sånn... Børsten der er veldig sånn fint å separere vippen og sånn. Så da gjør vi det først. Det er ikke sikkert jeg klarer å prate så mye når jeg tar på mascara, for da må jeg konsentrere meg. Ellers så ender det i øyet. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. Wow, se. Ser du forskjellen? Sånn. Da ser jeg litt våken ut. Så tar vi klinikkmaskaren. Der er kosten litt sånn mykere. Jeg føler at jeg gir veldig bra forklaring på det her, altså. Sånn. Yes. Øya klare. Nå skal jeg bruke L'Oreal Nude Magic BB Powder i fargen Medium Skin. Bare fest her. Og så bare tar jeg det over hele ansiktet. Dette skal visst gi litt farge. Jeg kan ikke si at jeg opplever det noe særlig, men altså... Ja, ja. Sånn. Da har vi ett steg igjen. Det er leppene. Jeg skal bruke Lasting Finish Rimmel London sånn leppeblyant. Hva heter det? Lip liner heter det. Som jeg bare skal fylle inn leppene mine. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells. Sånn. Kanskje noen av dere tenker rosa, det er jo julefest, bør du ikke gå med rød. Men som sagt så skal jeg ha en litt sånn rosa-oransje kjole på meg. Så da vil jeg ikke gå for rød egentlig. Så skal jeg ha number 7 High Shine Lip Crayon i fargen... something. Jingle bells, jingle bells.
kommer til å ta med den her i veska til jeg må ta på meg med leppestiftet hvert, for det må jeg helt sikkert. Så da er det bare på tide å få på seg klærne. Klar til å feire jul sammen med veninner. Tusen, tusen takk for at dere så på den videoen her. Gi en tommel opp hvis dere liker Get Ready With Me-videoer. Kanskje vi kan gjøre det litt oftere. Og så sier jeg bare takk igjen, og så ses vi i morgen. Ha det!